President, jeg har vært åpen tidligere om at min vei til å bli mamma ikke var så enkel som det den for mange andre. Så for meg så var gleden veldig stor når jeg til slutt lykkes, og jeg fikk høre et bankende hjerte for første gang. Men da startet også mine bekymringer for det livet jeg bar i magen. Ja, jeg var bekymret for mye. At det lille hjertet plutselig skulle slutte å slå, at noe var galt, eller at fosteret jeg bar i magen var sykt. Og det en følelse jeg tror alle gravide føler på. Så jeg ville innhente informasjon. Jeg ville vite så mye jeg kunne om det barnet som jeg bar på. Men det ga meg en ny bekymring. For hva om jeg får vite at fosteret har en tilstand som ikke forenlig med liv, eller alvorlig sykt? Og hva om jeg ikke får vite dette før etter grensen for selvbestemmelse? For slik det i dag. En IPT-test for eksempel kan ikke tas før uke 11, ideelt mellom uke 11 og uke 14 i svangerskapet. Og tanken på å måtte møte i nemnd for å forsvare en vanskelig beslutning om abort jeg hadde fått anbefalt av helsepersonell, eller brukt masse tid på å vurdere selv, det gjorde meg veldig bekymret. Og for å være helt ærlig, president, det gjorde meg også litt sint. Men jeg slapp heldigvis dette. Men det gjør ikke alle kvinner. For vi må huske på, de aller fleste svangerskap som ender med nemndbehandling for abort, det ønskede svangerskap. Beslutningen om senabort ikke noe som kvinner tar lett på. Og jeg har hørt noen argumentere med at kvinner ikke tar tilstrekkelig innover seg hva en senabort innebærer. Det vil jeg med respekt si at jeg tror å undervurdere oss. Vi vet at møtet med nemndene oppleves som en ekstra belastning for mange. Kvinnen fosterets fremste forsvarer, og når du ønsker deg barn, så finnes det ingenting verre enn å ta abort. Og i dag så har vi et lovverk som gjør den beslutningen tyngre. Du må forsvare den veloverveide beslutningen din overfor noen andre som skal ta det valget for deg. Så jeg glad for at vi i dag avvikler nemndene fra uke 12 til 18, og at vi styrker kvinnens selvbestemmelse. For det kvinnen, president, og hennes familie som best egnet til å ta vanskelige, men helt grunnleggende beslutninger om eget liv. Og det mener jeg de skal ha anledning til å gjøre, også etter at de har fått medisinsk informasjon om sitt barn. Så jeg veldig glad for at vi i dag får en ny abortlov. Jeg vil også gi honnør til den gode debatten vi har hatt i denne salen her i dag. Det en styrke for Norge at vi kan diskutere så vanskelige tema på en så fin måte som jeg opplever at vi gjør, for jeg skjønner at dette vanskelig, og at det mye ulike meninger om det. Men nå får vi altså en lov som slår fast at det kvinnen selv som bestemmer over sin kropp og sitt liv opp til grensen på 18 uker, og det synes jeg bra, president.